Aha! Men hvor er klubben din? Vi skal jo slåss! Skal jeg liksom gå rundt omkring med klubben og slå min egen bror? Aldri liv, altså. Ja, men hør her. Dette er et dukketeater. Du ikke skal slåss. Ja, men vold fører bare til vold. Og man kan ikke løse problemet på den måten her, vet du. Ja, men slutt å tulle da, Brutus. Hent Ulla, kom i gang. Ja, men jeg tuller ikke, jeg. Frihet gis, den tas, men gis ikke. Her lever jeg anarkismen. Vent på meg, vent på meg. Jeg vil også være anarkist. Stans, stopp. Brutus, gjør et eller annet. Hva da? Ja, velkommen til tematesten som skulle handlet om dokketeater, men... Takk for nå! All makt i fantasien. Oh yeah!